hovedgruppa. Og så er det høyde, og det er annet forsøk på 2 meter av Maria Kortsina, og greier hun dette så tangerer hun sin personlig rekord fra Diamond League-stevnet I Paris I fjor. Og det gjør hun! Maria Kortsina blir den tredje kvinnen som greier 2 meter denne sesongen. Chicherova har gjort det før med 2.03, og Beitia har hoppet 2 meter tidligere I år. Kortsina, som tok sølv I EM I Zürich I fjor, bak Ruth Beitia. Da hoppet Kortsina 1.99. 1.99 var også årsbeste. Før hun her går over 2.